Mange av oss vet mye om eksotiske dyr som krokodiller og anakonder, men nesten ingenting om den flåga som surrer rundt oss. Det skal vi snakke med Anne om her på Vitenparken på Ås. Anne, kan vi snakke om noe så hverdagslig som flåga eller fluer, som du sikkert sier? Ja, gjerne, for fluer er jo kjempespennende. Mye viktigere enn folk flest tror. Ta bananfluen for eksempel. Den her lille, dorske, rødøyde flua som svimer rundt frukten på kjøkkenet på ettersommeren. Den har vært brukt til å finne ut masse forskjellig som er nyttig for oss mennesker. Den har faktisk vunnet minst 6 Nobelpriser som en del av den forskningen som har vært gjort på den. Og så kan jeg fortelle deg et fun fact om bananflua. Fordi hvis du trodde at det var Laika, den hunden, som var den første, det første dyret som fikk komme ut i verdensrommet, så er det feil. Det var nemlig en bananflue som ble sendt ut i en liten romkapsel for å se om de tålte forholdene i rommet. Og så fikk de faktisk komme ned igjen på jorda. Så de landet med en liten fallskjerm på den kapselen sin, trygt på jorda etterpå. Du, jeg har alltid lurt på hvordan flågene klarer å gå på veggene, og til og med i taket, nesten som en sånn superhelt. Ja, det er jo fordi at de ytterst på beina her, så har de 2 klissete puter og 2 klør. Og de klisseputene, de klistrer flua fast i veggen. Og når den skal løfte foten opp igjen, så må man bruke de 2 klørene og skyve seg løs. Og for at det skal gå kjapt og flytte seg da, så har den, når den sitter på veggen, bare 3 av de 6 beina sine fast i veggen på et hvert tidspunkt. Mens hvis den sitter i taket, opp ned, så kan du se at den ofte har 4 bein festet samtidig, for å være helt sikker på at den sitter godt. Og det ser vi. Ja, her har vi en flue i taket. Her sitter den i taket. Er jeg klar å lande i taket også? Ja, det er det som er litt stilig, for det gjør den nesten som en koldbøtte. Da flyr den liksom opp mot taket, og så strekker den forbeina opp og fester dem i taket med de klisseputtene, og så svinger den resten av kroppen etter, og smokk, så sitter den. Jeg har forsøkt å klaske fluer, og det er ikke lett. Nei, det er ikke det. De ser veldig godt. De har store øyne som kan se i mange retninger. Alle disse små fasettøynene som i sum gjør at de ser godt. Og så har den i tillegg til det små sansehår på kroppen. Og de merker lufttrykket. Så når du kommer med hånden din, så kjenner den at noe skjer, og så flyr den sin vei. Er fluene viktige i verden? De er faktisk kjempeviktige. De er viktige som pollinatorer, altså dette her at de hjelper blomstene å lage frø. Og blomsterfluene, de som heter blomsterfluer, de er kanskje de aller viktigste. Og det er lett å skjønne at de har noe med blomster å gjøre. Og de er lett å kjenne igjen. De leker at de er veps. De har gule og svarte striper. Den prøver å se ut som en stikkeveps, og det er jo fordi at da får den beskyttelse av det at mange rovinsekter og rovdyr, altså fugl for eksempel, som har lyst til å spise insekter, de vet at den vepsen kan stikke og at den har gift, så de er ikke så glad i å spise den. Så da får den liksom beskyttelse av det. Det er min favorittflue. Jeg synes den er fantastisk. Men hvordan klarer du å skille en veps, en stikkeveps, fra en blomsterflue? Blomsterfluene, de klarer å stå helt stille i lufta, som et helikopter eller en kolibri. Og det klarer aldri stikkevepsen, som den kan ligne litt på. Og så kan du også se det på antennene, fordi hvis du ser på den her igjen, så ser du at alle fluer har ganske korte antenner. De syns som oftest ikke. Ikke for du ser dem veldig, veldig nære. Mens en veps vil ha en lang, liksom, trådformet antenne, som er lett å se. Så det kan man også kikke på. Så blomsterfluer, den har korte, antenner. Da vet du hvordan du kan skille en stikkeveps fra en blomsterflue.